Ser kanskje ut som en helt vanlig Golf, Norges aller mest populære bil, og her i en veldig familievennlig stasjonsvognutgave. Og det jo for så vidt riktig, det bare at dette noe mer. Dette en Golf R. Det vil si 300 hestekrefter foran det, 4-hjulstrekk, 0-100 på 5,1 sekunder. Det klart, en såpass gjennomarbeidet pakke som den bilen her har blitt, har en viss prislapp. Den starter på 670 000 kroner, og før du ferdig med det utstyret du ønsker og alt det der, så du sikkert langt over 700 000. Det høres fryktelig mye ut når du snakker om en Golf, men du tenker på hva du får her. Det kan være verdt det, altså. Dette er en helt super familiebil med masse plass. Samtidig så er det en bil som du kan ta med rett på banen og helt sikkert sette en veldig god rundetid med. Det er så stort spenn i hva den bilen her kan by på, at det på en eller annen måte er verdt i penger. Og det jo heller ikke lett å finne en familiebil med den bagasjeplassen som klarer å kjøre fram. Så dette er mye på en gang. Det er en veldig, veldig morsom bil.